Hallais, mitt navn er Adam Bjerk, og nå skal jeg lage hoisinbakt torsk med en spicy salat, litt chili majones, og dette skal da serveres i hjertesalat. Det vi begynner med nå, er egentlig bare å dele torsken i to. Torsken skal vi da bake i ovnen med litt sånn deilig hoisinsaus. Her kan du bruke andre typer asiatiske sauser hvis du vil. Så tar vi litt sesamfrø. Så skal denne bakes i ca. 4-5 minutter. Så mens torsken baker, så tenker jeg at målet må være at vi er ferdig med alt det andre til torsken er ferdig. Så da begynner jeg å skrelle gulrot. Det er jo en del av den spicy salaten. Nå skal jeg ha kinakål, gulrot, litt shiraza, litt honning, litt eddik og litt limesaft. Og så litt mango til slutt. Så bare deler jeg den kinakålen litt sånn grovt. Det vil jo falle sammen litt når du har på litt salt og syre. I den skal jeg ha litt revet gulrot. Så skal vi ha i litt eddik. Så skal jeg gi litt shiraza-saus. Her må du bare ta den mengden du selv er komfortabel med. Litt honning. Her kan du bruke litt brun sukker eller vanlig hvitt sukker hvis du vil. Så skal vi ha litt salt. Så tar vi litt ekstra limesaft. Dette skal vi bare blande godt. Så skal vi kutte litt mango. Bruker bare kniven til å få av skallet. Du kan bruke en vanlig skreller også hvis du vil. Den vil du bare ha i terninger. Det gjør veldig fin sødme til denne salaten. Egentlig det siste jeg har lyst på å ha i denne salaten her, er litt fersk koriander. Så du kan bare finhakke eller grovhakke litt. Jeg synes det er godt å bare grovhakke den litt. Sånn, da er egentlig denne spicy salaten klar. I tillegg til denne spicy salaten skal vi også ha litt chili majones. Vi har ferdig majones. Enten hjemmelaget eller kjøpt. Så har du egentlig bare i den mengden med shiraza du selv. Så tipper den ser bra ut. Da kan vi gjøre klar hjertesalaten. Tar vi av bunnen. Så skal vi bare bruke bladene her. Da kan vi egentlig bare ligge de utover. Sånn, da skal fisken være perfekt. Den må få hvile i 2 minutter. Så den er helt perfekt. Da har torsken fått hvilt seg helt perfekt. Så den flaker jo akkurat sånn som den skal. Så nå er det egentlig bare å ligge opp. Jeg begynner med litt av den spicy salaten, så du bare fordeler rundt på salatbladene. Og her kan du bare sitte alle de forskjellige tingene midt på bordet, så kan folk forsyne seg selv. Så ligger det bare i det perfekte biten med torsk oppe av grønnsakene. Chili mayonnaise. Du kan bytte ut chili-majones med en ingefær-majones, eller du kan bare ha mer hoisin hvis du ikke vil ha majones i det hele tatt. Siste vi gjør er å bare toppe det med litt koriander. Jeg ønsker å ha litt ekstra syre. Så har du en god erstatter til tacoen. Hoisinbakt laks med en spicy salat og litt chili mayonnaise. Velbekomme.